Ja, Inge, da er dere ferdig med to av kampene i postsesongen. Og det var medspillet av Botte i den andre kampen på høstsesongen 2017. Hva tenker du om kampen nå, eller hva synes du om kampen nå i ettertid? Jeg synes at vi tar kontrollen fra start og holder den egentlig gjennom hele kampen. Det er litt rotet ute på der til tider, men ja, vi får satt to mål ganske tidlig, og da får vi kampen som vi vil. Ja. Hva synes du om din egen innsats da, på banen mot Mesilla? Nei, jeg synes den var grei. Det var ikke alt for mye å gjøre, men det var artig. Jeg kunne kanskje tenkt meg at vi hadde litt mer ball, og at vi har fått roa spillet litt mer. Men ja, det var greit. Ja. Lager sin jobb ut på deg da, den var vel sånn som dere gjengner med at den skal være og sånn, tenker jeg. Ja, det var jo kanskje litt høye skuldre etter LSU-kampen med at vi føler at vi er nødt til å vinne den kampen vi spilte i helga. Men jeg synes vi gjør ting som vi skal, og det var bra nok. Nå står dere på høstsesongen med 6 av 6 poeng. Det er en ny kamp allerede til helga på søndagen mot Anne Bjørnar, som er på besøk. Det ligger kanskje litt press på dere da, når dere har tatt 6 av 6 mulige på høstdelen. Ja, det er kanskje litt press, men det er klart at vi tar med oss masse selvtillit også. Så det kan også gjøre at vi får masse poeng fremover. Ja. Hva tenker du om den kampen som kommer på søndag mot Arne Bjørnar da? Det blir ofte krigekamp mot Arne Bjørnar. Nå tror jeg vi har en fordel av å spille på Lade og på kunstgress, så håper jeg vi kan by på bra spill. Ja. Hva skal du da for å forhåpentligvis at det står 9 av 9 på delen av sesongen nå? Nei, jeg skal fortsette å vil ha mye ball, jobbe hardt defensivt og først og prøve å score et mål eller to. Ja, hva tenker du laget skal gjøre samlet da, mot Arne Bjørnar for å få gode resultater? Mot Arne Bjørnar så er vi nødt til å jobbe knallhardt kollektivt og holde tak i hverandre. Så får vi starte med å vinne dueller og sette spillet etter hvert. Ja. Hvis du skal tippe tilsynet mot Arne Bjørnar, hva tipper du da? 2-0 til oss. 2-0 til oss. Da sier jeg takk, Inge, og lykke til mot Tannebjørnar. Takk.